Sims Extra Pant. Nye bukser fra Sims. Superlette bukser. Puster ekstremt godt. Veier ingenting. Flott å bruke enten det måtte være til utenlandstur, til tropiske ting, på vei til laksefiske for å reise med, bruke på lodge, på hytta. Flott bukser å bruke til å gå med i skogen. Mange bruksområder. Kommer med masse lommer. To på sida, i tillegg til at du har ei god lomme her og lommer i rumpa. Den har solfaktorbeskyttelse, som er perfekt å bruke når det er veldig mye sol, spesielt i utlandet, på tropisk. Det vil være ei fin bukse f.eks. hvis man reiser til New Zealand og våtvade og sånne ting. Så som man sikkert skjønner, så er det et veldig bredt bruksområde på den her. Den tingen jeg kanskje liker best med de buksene her, er passformen. Og ikke minst det at du har et belte bygd inn i buksa som strammer eller justerer seg automatisk. Så det er bare et strekk, så den tightes til eller slakkes opp sjøl, alt etter hva du har under. Helt genialt. Det blir òg mye mindre bulk av det. Så ei veldig fin bukse fra Sips.